Så i dag har jeg fått en veldig, veldig unik og morsom mulighet å prøve noe splitter nytt. Skal vi prøve helt ny generasjon til Can-Am Outlander. Mange av dere vet at jeg har kjøpt mye forskjellige Can-Am, mye forskjellige hatver. Men når jeg plutselig fikk denne muligheten her, nå er jeg på vei ned fra Trøndelag, ikke sant? 2024 Can-Am Outlander, altså Can-Ams helt ny generasjon da. Du ser både på løktene og hvordan han er. Han er bygd opp helt på nytt igjen i forhold til de andre generasjonene jeg har kjørt da. Du ser liksom hvor høy han er, du ser alt med fjæring og demping og det som er. Med seg vinsjen her, den nye firkantet løktene som er litt diskuterbart. Han har også masse lagringsrom da. Altså se på det her, se hvor dyp den her er. Kjekk hvor dyp han er, du får veldig mye god plass her altså. Så det er helt nytt fra i år. Så er det XD, så det er extended, som betyr at det setet her er mye lenger. Og ikke nok med det, dette setet her er utrolig mykt. Et av de mykeste setene jeg sitter på når det kommer til Can-Am. Også bak også. Her også mykt og fint. God ryggstøtte til medpassasjeren. Så du har begynt med en sånn helt ny Kubix-nominering. For det er sånn her, du har jo 570, du har 650, og så plutselig kommet med 700 Kubix. Om det utgjør noen forskjell, det vet jeg ikke. Dessverre så er den her registrert som, eller kan også registrere sånn da, men i denne videoen her så er det registrert som 40. Så den går ikke fortere 40, eller 43 eller her for noe da. Kjør den litt, kjør på asfalt, litt på noen røffe veier som dere ser her nå, oppe i skogen her. Den er jo ikke liten heller. Jeg vil si han er vesentlig lenger enn den 1000 kubikeren jeg kjørte for noen dager siden. Det var jo en 2019-modell, og den var stor den også. Men den her er helt ny og helt annerledes bygd opp. Litt kul. Altså, jeg synes det er gøy med nye ting, og det er fortsatt bensindreven, ikke sant? Det er ikke noe elektrisk greier det her. Du ser at det faen, det lyser der, og så lyser det her. Og så tror jeg faktisk det lyser i dem også, hvis jeg putter på noe nødblink på den her. Der. Ja, visst faen, han lyser der. Nei, så utrolig kult, så det er helt ny generasjon. Ærlig redelig så er jeg mer fan av de runde løktene som mange av dere kjenner til, men alltid gøy å prøve noe nytt, så dette her. La oss få på oss hjelmen og kjøre av gårde. Oh yeah, let's roll! Setter deg ned, og du detter godt ned setet, altså, fordi altså, den her er sykt myk, altså. Det mykeste setet jeg har vært borte i, herregud. Og så den sitter bak også. Masse plass. Her er timme lagring. Se her, får du lade og sånt da. Med telefonen min her, for å se hva sånn. Kommer lagen inn der. Det er ganske deilig. Så nei da, her er masse plass på, herregud. Der har nøkkelen står i der, ikke sant? Performance. Ok. Så er det bare å putte den i høy. Og den der humpelte greiene jeg kjørte vesentlig inn her, det var jo faen meg, ja, hva skal man si for noe? En opplevelse for støttemperne mine. Fy faen, og forstillingen min, tror jeg. Men den her, den går smooth over, altså. Ikke noe å si på. Selvfølgelig, det her er jo sperret, det er 40, det ligger sånn, ikke sant? Men det er gøy å teste sånne ting som det er, det er gøy å teste nye ting, altså. Han er jævla smooth, altså. Han er så smooth. Det er så lattelig. Og så lett å svinge med, ikke sant? Så her også litt røffelig dårlig asfalt igjen. Det går så smooth. Altså, du sitter så perfekt på setet. Jeg kan ikke få sagt det nok, altså. Så du blir liksom ikke hivet av. Du sitter der. Du sitter perfekt. Masse plass. Ser hun her, og han stikker ganske bra ut. Jeg tror jeg kunne hatt litt bredere dekk foran, faktisk. Men nei, dekk er dyrt. Så jeg støtter hvorfor han har det, for han har det. Nei, hva mer skal man si for noe? Dette er jo et nyttekjøretøy, som jeg sa også i de andre videoene. Her kan du jo trekke med, det er jo krokbånd, så her kan du trekke med hengebånd. Like mye som det er jo basically en traktor, dette her. Det defineres som en traktor, men det er jo en annen, det er jo en firehjuling. Så er det gøy at man kan prøve det, jeg har jo lov til å prøve det her. Her er jo traktor under 3,5 tonn. Og jeg har lov til å kjøpe kasse B, det er bare å gå og søke på lovdata på det. Det er mange som er uenige med meg, bare, du har ikke lov til det, ditt og datt, jeg bare, jo. Altså, ellers hadde jeg ikke kjørt litt i veien. Så det her, se på den kuppen der. Fy faen, han glor. Ja, du kan type brøyte, du kan kjøpe brøyteskjerten, så kan du brøyte opp kjørselen din, liksom. Du kan gjøre ganske mye, for faen jeg blir. Jeg blir fascinert av den der landsdelen her, altså. Se på det her.
det her liksom, hvis du skal ha Norge et nøtteskall på et postkort eller sånt, så det her altså. Det oppi her. Ok, det som ikke har skjønt deg nå da. Jeg befinner meg nå i Grubbelandsdalen, i Vinstra. På Vinstra, eller i Vinstra, som man sier det. Og det veldig fint oppe i Grubbelandsdalen. Jeg har vært her mange ganger. Dette er sikkert 25 eller 30. Gangen jeg her. Oppe i dalen her. Jeg kommer stadig tilbake. Det veldig fint her. Det cirka, ja, nå det vel 4-5 timer hjem herfra. Hvis jeg velger å kjøre et sett etterpå, men det skal jeg ikke. Jeg skal flere ting. Så jeg tenkte vi skal ta en tur ned i sentrum, se hvordan det er å kjøre i Kaldel i byen da, og så skal jeg kjøre opp der igjen, og så skal jeg kjøre litt oppover på grus da, for å se hvordan det er. Ja, men jeg må si det, det er ganske kult å kjøre rundt på det her og kruse rundt, og så jeg har lyst på noe sånn kjær hjemme. Jeg bor jo ganske landlig kjær liksom, så å ha noe sånn her på bare rett til butikken eller brøyte opp kjørselen, ikke sant, og sånn, nei, jeg er ikke der jeg bor da, jeg leier bare, men jeg tror ikke jeg kommer til å kjøpe ATV før jeg har kjøpt meg en bolig, eller kall det eiendom. Jeg har lyst på liksom, jeg har lyst på litt eiendom og areal, det har jeg, men da må man faen meg punge ut, altså, det må man. Så folk får bare abonner på kanalen her, så kanskje Joachims drøm blir til en realitet. Kjøp meg gård, eller gård og gård. Kjøpe content farm da, ikke sant, og så drive og lage, ja, content da, kjøpe mye greier og kødde rundt på egen eiendom. Det hadde vært jævla gøy en gang i tiden. Vi får se, den tiden sår går på sitt. Han er så god å kjøre, og så myk! Han går over ujevne kanter og asfalt og humper sånn, det er litt sånn tæleihiver som jeg kaller det for da. Altså humpet asfaltvei da. Og han, det merkes ikke å ta svinger også. Selvfølgelig tar jeg svinger i 40 da, det ikke akkurat sånn der, wow, men det føles som jeg kjører moped. Fun fact, jeg har ikke kjørt moped på sist jeg kjørte moped, det er når det var det, ja. Det er mange år siden, ass. Det må ha vært i 2017 eller 2018 en gang. Jeg tror det er 2018. Ok, jeg har ikke kjørt moped på 6 år. Jeg skal Joachim også kjøre moped igjen, tror jeg. Vi gikk denne videoen hvis det siste, og se Joachim kjøre moped igjen. Yay! Nei, vet du hva? Helt annen verden. Altså, styringen har blitt bedre. Svinger med en gang. Altså, han får sånn fin sving også. Det er ikke sånn at du må sitte der og hakke liksom. Nei, nei. Han svinger med deg. Altså, eksempelvis vi svinger inn på denne her da. Altså, sånn her. Kjapt sånn. Han er med deg. Og så går du ut igjen. Altså, han er helt fantastisk å kjøre med. Velkommen til Vinstra. Eller jeg kan jo, eller straks Vinstra på å si. Her har jeg vært mye, ass. Fy søren. Jeg tror min første ordentlig sånn langtur med når jeg fikk lappen på aller første gang, det var faktisk opp til Grubbelandsdalen. Det var faktisk opp til en kar som heter Espen, som bor i Ringebu. I Lyve, men vi drev faktisk å holde på Vinstra her. Det var her, her blir det over. Det pleier jeg, vet ikke om det er, det er sikkert fortsatt det, men her så er det jo skikkelig vinter, motsetning til der jeg bor. Den bakestrekket på parkeringsplassen der og bygget til Klas Olsson der, det gikk ganske hardt for seg. Jeg skal ikke si hva vi gjorde på den videoen her, men det gikk litt sånn som du tror det gjør. 940 bakestrekker. Jeg hadde en Lexus bakestrekker en gang i tiden. Det gikk, ja. Det gikk hardt for seg, for å si det sånn. Da blinker vi til venstre, og jeg skal i venstre rundkjøringen. Det er sånn at han svinger rundkjøringen da. Jævlig smooth! Jeg tror folk liker det med kanalen min. Jeg tror folk liker at jeg er ganske sånn variert. Jeg gjør ikke bare én ting, jeg gjør mye forskjellig gøy. Og jeg har fått stadig kommentarer fra folk som er så eldre enn meg. Så bare synes kanalen min er gøy, for jeg gjør såpass mye variert. Jeg gjør ikke én ting liksom. Det var lenge siden jeg har vært i Vinstra nå, ass. Og de vet at den rånerunden jeg gjorde tilbake med, eller den andre V70-tallet da, sammen med kompisen med 940-en. Men det var kjørt opp og ned her, altså, ja. Da var jo, da var jeg vel 19, og da var vel kompisen min 20, for han er jo ett år eldre enn meg. Så det er mange år siden, ass. Det er minne, for jeg husker det, altså, det var kjempegøy, det var skikkelig vinterføre tilbake igjen i tidlig 2018, ass. Nei, jeg har litt historie fra Vinstra, altså. Det har vært mye her. Med tanke på at jeg liksom var hos Espen i Ringebu, og så var jeg der og, ikke sant, hang, altså, stakk vi hit. For det basically, ja, hva skal man si? Noe skjedde på parkeringsplassen, altså, de som vet, de vet. De som har følt meg en stund vet hva som får inn på parkeringsplassen her oppe. Men vi kjørte ganske rolig gjennom her, som jeg gjør nå også. Så
Så i dag det søndag, så det skjer vel ikke alt for mye heller egentlig, sånn sett. Men det gøy å kjøre gjennom her faktisk. Jeg har ikke vært her på røffelig... Jeg har ikke kjørt gjennom her på, ja, røffelig fem år egentlig. Jeg var en gang i 21, da var det vanskelig på et utested jeg borte faktisk, sammen med Espen. Men jeg har ikke vært her siden den gangen egentlig. Jo, jeg var faktisk i fjor. Jeg var på banen oppe, den minste banen oppe her. Det en banen oppe her. Jævlig moro bane. Vinstra Motorsport Arena heter det vel. Så det rett tatt en runde med noe gromt der en gang i tiden. Altså, det kjenner jo, er det ikke, jeg tror det er Christian som driver det. Her, da var jeg kolonalen heter for noe. Og den dumperen der har ikke blitt noe bedre, for å si det sånn. Jeg føler at Vinstra er sånn, enten er det BMW her, eller så er det Merse her, eller så er det Volvo her. Ja, snakk om stor det er BMW og Volvo. Altså, han er ganske lett egentlig over, at du kan se bak deg der ganske bra. Speila. Altså, han er på en drøm å kjøre etter slett, det må jeg si. Åh, se der vet du, der er vi i gang med gamle Volvo, og det som jeg ser her vet du, og den fargen da! Nå skal vi begynne å klatre litt. Og da har vi på, vi kan prøve oss på bakhjulstreken først, det kommer jeg ikke så ille vei egentlig. Men jeg kommer seg opp her, det gjør man. Du ser hvordan svingen blir nå, hører han liksom jobber nedover. Åh ja, da, han klarer å svinge bedre enn min egen bil. På feriesen. Åh, upsi. Herregud, han klatrer! Jeg har en bakhjulstrekk, jeg merker at han drar seg mer og mer. Han sliter ikke, jeg merker at han bare ga litt mer tur til han. Damn! Og så oppsvingen her også. Spant. Åh, der ja. Over den der... Dustede kulen, se. Altså, han har fortsatt bundra å gå opp her. Og så kommer han, og så går han på inn og sperrer, da. Men... Hva søren? Og så mykt over... Liksom... De ujevne partiene. For en maskin, ass! Ja, det! Nå klatt vi ned høyre oppå, vet du. Kom igjen! Ja, da, han kom. Det er ikke noe problem å klatre bakke med denne. På skogstur, eller? Den her er jo perfekt med å kjøre opp bakken min, jo. Hvertfall sånn terreng som det er. Herregud! Det er ikke noe problem. Åh, oh, jeg ser allerede utsikten her. Ja, se her, vet du. Se på det her, da. Fy faen, det er kult her, ass. God damn! Nei, det var jævlig tøft der oppe. Må jo enda høyere opp, vet du. Fy søren, ass! Hei, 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 sau! Hei, hei! Ligger du kille, Anna? Sånn den røffelen har jeg vært borte før. Eller nyere også, faktisk. Fatt opp her også, ikke noe problem. Det er noe rå å kjøre, det er noe rå å kjøre, ass! Åh, nå er det skikkelig terring, eller? Jævlig da! Du ser liksom hvor mye de fjæringene jobber på den ute den der. Du kan tenke deg sånn, jeg har råd. God damn! Godt, den her er høy, ass. Den her er jo høy nok til å kjøre over til et terreng sånn her. Uten problem. Fy søren! For en arbeidshest! Over her, ikke noe problem. Skal for en vei. Åh, hei sann. Her er det sikkert den der gjengrodd... Hva heter det? Hyttevei? Det ser ut som en hytte. Ja, det er hyttevei faktisk det her. Fan, her var det kult. Ikke noe problem, vet du. Helvete. Åh, sjekk her, da. Nei, så jævlig kult. Åh, det er sånne steder som det her er kult å utforske, vet du. Jeg tar jo pent. Jeg er ikke kjent her. Åh, der, ja. Åh, ja. Det er sånne steder som det her er kult å kjøre på, ass. Da var det mye vann. Ja, se her, da. Mobilmast. Åh, fy faen, for en kul utsikt.
Fy søren! Det er så jævlig kul utsikt her oppe, ass. Fy faen! Aldri vært her oppe før. Nei, det her var et kult sted, ass. Aldri vært her oppe. Det fikk vi testet litt på sånt, sånne forhold, sånne underlagsene her, da. Forhold, kaller det vilt for noe. Faen, den er så god å kjøre. Den kommer så overalt. Det er faen ikke måte på. Den er offshore også. Herregud. Opp her, og det som har ikke noe problem. Ja, kom igjen, da. Nå står det til med bakhjul. Nå står det ikke... Jeg kan putte på fyrstøkker, men nei, nei. Kommer det på bakhjul, da? Nei, herregud, det her er morsomt å kjøre... Sånn, ja, sånn terreng som det her med, da. Herregud, han graver seg gjennom. Ikke noe problem. Nei, hvis det hadde vært en morsom video, og du likte det så, husk å like, kommentere og abonner. Og så si fra hvis du har lyst på mer content sånn her, hvis du synes det gøy å se at jeg gjør ting sånn her. Og så, hvis du har noe jeg kunne prøvd, sånn som de gutta her har gjort med meg i dag, gjerne hyl ut, gjerne si fra, så kanskje jeg tar turen til deg, hvem vet. Herregud, for en dag, ass. Da, jeg har kjørt mye bil i dag, og så kjørt hit, og så egentlig skulle jeg gjøre en video med noe annet, men det må jeg ta i morgen. Klokka begynner å bli liksom 9-10 snart, og da begynner det å bli mørkt til å filme, så sånn er det. Men ja, fantastisk kult der oppe, fantastisk utsikt, ass. Se på det her. Åh, det røffe partiet her, da. Åh, nei, sant. Åh. Fy faen. For et sted å kjøre. Det må jeg si, altså. Men han går bra rundt her, altså. Herregud, ass. Nei, om du likte det, som jeg sier, la meg vite. Og så snakkes vi med sin anledning. Over ut, og ha det godt.